Jeg jobber som inspirator, coach og foredragsholder. Og jeg kan ikke inspirere andre hvis jeg ikke er inspirert selv. Jeg kan ikke gi fra meg noe jeg ikke har. Og gjennom min jobb så opplever jeg å treffe mye folk som er frustrerte, som sliter med ting, som sitter fast i et eller annet. Min drøm er å kunne hjelpe deg til å få tak i motivasjonen og handlekraft igjen. Jeg personlig har jobbet med dette i 15 år, og vet at en samtale kan skape livsforandring. Som foredragsholder og coach så har Trond Ullnes betydd utrolig mye for meg personlig, men også for en del av de styrerne som jeg er regionsjef for i Espira. Trond Ullnes er en fantastisk foredragsholder. Han har en formidlingsevne som er helt unike. Han klarer å få folk til å visualisere. Han får folk til å le, bruker mye humor. Og folk ler egentlig mest av seg selv fordi de kjenner seg igjen. Når jeg er på scenen, så ønsker jeg å berøre folk. Jeg ønsker å skape forandring. At når du går ut derifra, så kan du kjenne på ja, dette er mulig, dette kan jeg få til. For vi vet jo at når vi har inspirasjon, når vi har den handlekraften i oss, så gjør vi en helt annen jobb. Selv på en annen måte, vi kommuniserer på en annen måte, vi får helt andre resultater.